tok han da. Helt ned på der. Nei, ikke helt ned på, men på kanten der. På festival. Ja. Er det stor da? Ja. Fisking på deg i morgen, da? Jeg må ikke være for hard på nå. La han få kjøre. Nå kjenner han. Åh. Jeg kan vente litt da. Nei, jeg er litt til å gi deg ennå det her. Du skal ikke se meg. Ja. 6, 7. Kjenner jeg skjelven i det, vet du? Kjenner jeg nesten skjelv selv? Ja. Storfisk, ja. Nei. Det er så store halve, vet du. Ja. 2 hender og fortsatt... Dritte! Nei! Ja, du holdt hoven der, ja. Det er mer fisking da.